Elvital Dream Length Wonder Water forvandler håret ditt på bare 8 sekunder. Hvordan bruker man det? Etter hårvask, påfør i vått hår, fordel i lengdene med en sikksakk-bevegelse. Masser inn i 8 sekunder. Skyll ut og bruk balsam ved behov. Håret blir umiddelbart blankere, 10 ganger glattere og lett å gre ut. Elvital Dream Length Wonder Water fra L'Oréal Paris.